smider op det på musik om på det også. Som bom bom bom. Som bom bom. Vi skutta noen som lurte på hvor setter denne, så er det foran, siden, bak, og så inn. Siste her. Så vi kan fortsette. Så den siste biten altså. Det er veldig mye intensjon der på en måte. At du skal overfatte at tempo skal øke der. Var det sånn uten naturlig også? Ja.